Vintersykling er for alle, og nå har vi samlet en rekke ulike organisasjoner for å løfte frem vintersykling. Bli med oss på Vintersykkeldagen 2022. Med lys og reflekser blir du en synlig syklist. Da oppdager andre trafikanter deg tidlig. Det er mange som sykler hele året, og skal du sykle gjennom vinteren, så er det viktig med lys og bli sett. Bli en synlig syklist, du også. Hilsen oss til Syklistenes Landsforening. Med Bikely så får du tilgang til ditt eget sykkelskap i appen. Tryggeste sykkelparkeringen på markedet gjør hverdagen enklere for syklister. Hei hei, jeg heter Tore Viken, representerer kampanjen Sykle til jobben. Nå er påmeldingen åpen, og kampanjen starter 19. april. All aktivitet gjelder. Dette er en av Norges største landsdekkende aktivitetskampanjer, så hjertelig velkommen til å ivareta egen helse.